Logaritmer er et konsept eller verktøy som er veldig viktig og veldig nyttig i mange sammenhenger og fag der man bruker matematikk. Vi skal se på hvordan vi skal bruke logaritmer først og fremst til å løse eksponensialligninger når vi ikke kan bruke digitale verktøy. I kjemi så kommer dere borti logaritmer når dere skal regne på pH, altså surhetsgrad. I fysikk for eksempel når man skal regne på lydstyrke, altså decibel, decibelskalaen, alt dette her er situasjoner der du bruker logaritmer i praktiske beregninger. En logaritme, rett til forklaringen, det er et tall, eller logaritmen til et tall, det er det du må opphøye 10 i for å få det tallet. Og det betyr at hvis du har et eller annet tall, vi nå kan kalle A, så finnes det et annet tall som heter logaritmen til A, som vi skriver på denne måten. Jeg merket at med formelverktøy skrev jeg log og trykket mellomrom, så jeg fikk en rute å skrive tallene inn i. Og sammenhengen mellom log til tallet A og tallet A er altså den som står her oppe. At hvis du tar 10 opphøyd i log A, sånn, så får du tallet A. Så 10 opphøyd i log A er lik A. Legg merke til at her valgte jeg et likhetstegn hvor det står def over. Def betyr definert eller definisjon. Det betyr at den sammenhengen her, det er det noe som har bestemt at det skal være sånn. Det er ikke noe vi behøver å forstå eller vite hvordan man har kommet fram til det. Det er definert. Smarte mennesker har funnet ut at hvis vi bestemmer oss for at det finnes et tall som heter logaritmen til A, så er det sånn at 10 opphøyd i logaritmen til A, så får vi A, at det kan bli et nyttig verktøy. Og hvorfor det kan bli et nyttig verktøy, det skal vi se nå etter hvert. Men la oss se på noen enkle talleksempler først, så vi får litt mer kjøtt på beinet når det gjelder de tingene her. Hvis vi skal regne ut logaritmen til 100, for eksempel, så må vi tenke på hva, altså logaritmen til 100. Vi skal finne ut hvilket tall er det som er sånn at hvis vi opphøyer 10 i tallet, så skal vi få 100. Og da vet du jo selvsagt at hvis du tar 10 opphøyd i 100, så får vi 100. Altså det tallet vi må opphøye 10 i for å få 100 er jo 2. Så det betyr at logaritmen til 100 må være lik 2. Så blir det samme tankegangen hvis vi skal finne logaritmen til 1000. Da vet vi at for å få 1000 så må vi ta 10 opphøyd i tredje. Og det betyr at logaritmen til 1000 må være lik 3. Sånn at for sånne enkle tierpotenstall så er det å regne med logaritmer ganske enkelt. Hvis vi skal finne logaritmen til 1, igjen så må vi tenke hva må vi opphøye 10 i for å få 1, og da har jo dere lært en regneregel som sier at når du opphøyer et eller annet i nullte, så får du alltid 1, sånn at 10 opphøyd i 0 er lik 1. Sånn at det vil si at logaritmen til 1 er 0. Så kan vi fortsette med tall som er mindre enn 1. Så logaritmen til for eksempel 0,01. Hva blir nå det? Og da har dere lært en annen potensregel som sier at hvis du tar for eksempel 10 opphøyd i minus 2, så er det det samme som 1 delt på 10 opphøyd i den samme positive eksponenten, altså 10 i andre, som igjen er lik 1 over 100, som igjen er lik 0,01. Sånn at logaritmen til 0,01 er lik minus 2.
Og da har dere i grunnen det dere trenger, eller det dere ser til mønstre, i hvert fall hva angår logaritmer til forskjellige tider potenstall. Et annet mønster som dere ser kanskje her etter hvert, er at når disse her logaritmene blir mer og mer negative, altså minus 2 så har vi 0,01, hvis det er minus 3 så er det logaritmen til 0,003, minus 10 så vil det være logaritmen til 0,00 med 10 nuller og 1, og så videre. Minus 10 millioner vil være logaritmen til et tall med 0, altså 10 millioner nuller og 1. Det betyr at uansett hvor liten eller hvor negativt det tallet der er, så vil du aldri komme under 0 her. Det er fordi at det er ikke noe tall i hele verden som er sånn at hvis du tar 10 og opphører i tallet, så får du et negativt tall. Altid ligge over 0, kline seg nærmere og nærmere 0, men vil alltid være større enn 0. Sånn at hvis du får beskjed om å regne ut logaritmen til et eller annet negativt tall, så er svaret rett og slett at den lar seg ikke løse. Og der kan vi se på hvordan det ser ut i GeoGebra også, grafisk. Det kan være litt lettere å få en slags visuell forståelse av det. Hvis vi nå skriver inn en funksjon som heter logaritmen til x, da er det viktig å merke seg. Her er GeoGebra litt sær igjen. Altså vi kan ikke skrive log, men vi skriver lg og x. Og trykker enter, og da ser det sånn ut. Og dette her har å gjøre med at det finnes flere typer logaritmer som er basert på andre tall enn 10, som heter litt forskjellige ting. Sånn at for å få GeoGebra til å forstå at det er den her 10'er logaritmen vi driver med, så skriver vi altså LGX. Men da ser vi at den ser sånn ut. Det vi ser er at alle logaritmen til alle tall som er større enn 1, altså fra 1 oppover på x-aksen, vil være større enn 0, som vi så når vi satt og regnet på det. Sånn. Men når vi kommer og skal regne ut logaritmen til tall som er mindre enn 1, så får vi et negativt svar. Som også heter logaritmen til tall som er mindre enn 1 vil gi negative svar, for da må vi opphøye 10 i en negativ eksponent for å få det. Du ser at denne grafen her, den går nærmere og nærmere 0 på y-aksen, men logaritmen til tall som finnes nedenfor 0, altså negative x-er, eksisterer ikke. Uansett hvor langt ned vi går her, så kommer vi aldri over på den siden av y-aksen. Så logaritmen til negative tall eksisterer ikke. Alt dette her er vel og bra og enkelt og greit så lenge vi driver og snakker om logaritmer av tall som er potenser av 10, 10 andre, 10 tredje, 10 tusen, 10 minus 100 og så videre. Men hva da hvis du får beskjed om å regne ut logaritmen til for eksempel 5? Den er litt verre, for det er veldig vanskelig å regne ut i hodet, eller se i hodet hva skal vi opphøye 10 i for å få 5. Og da, når vi får sånne tall, så er det faktisk ingen vei utenom å bruke et verktøy, et teknisk hjelpemiddel. I gamle dager brukte man tabeller og satte og slo opp og lette, og man hadde også noe som heter for regnestaver, hvor man dro en stav i forhold til en annen man kunne lese av. Og det slipper vi nå, for nå har vi enten en kalkulator tilgjengelig hvor det står log, eller vi bruker et digitalt hjelpemiddel som CAS. Og når vi skal regne ut logaritmen til 5, for eksempel i CAS, så er det bare å skrive det inn. Og igjen, da må vi huske på at vi skal skrive LG. Da får vi det valget der. Og bare bytte ut den x-en med tallet vi skal regne ut, sånn at den vil stå inne i parentesen. Parentesen må være med. Og da er det viktig, da skal vi trykke på lik, og da må vi velge den med numerisk, så vi får et decimaltall som svar. Og så får vi ut at det er tilnærmet lik 0,7. Og forandre litt på alinea her, så får vi med nøyaktig 0,699. Det vil si at hvis vi går den andre veien, og tar 10 opphøyd i 0,699, så skal vi få sånn omtrent 5. Så der får vi 5, rundetatt i 5. Hvor nøyaktig dette her blir, kommer an på hvor mye man runder av, og så videre her.